Visste du at du kan sende kryptert e-post i Outlook? I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan sende kryptert e-post i Office 365. Bare se her. I dagens tips skal du få se hvor enkelt du kan sende kryptert e-post i Outlook. Har du Office 365, så har Microsoft på noen av planene lagt inn en funksjon for kryptering av e-post. Du kan for eksempel hindre utsendelse av konfidensiell informasjon utenfor organisasjonen din, eller hindre klipp og lim og print av en e-post. Det enkelt å få til, bare se her. Du kan starte med å åpne opp Outlook og lage en ny e-post. Nå kan du klikke på «Alternativer» her oppe øverst på menyen. For å kryptere den nye e-posten din trenger du bare å klikke på «Krypter» som du finner her litt til høyre på menyen. Du kan se at det dukker opp en melding på e-posten om at den kryptert og at mottaker ikke kan fjerne krypteringen. Dersom du trykker på pilen her litt nedenfor ikonet får du opp flere alternativer for kryptering. Her kan du for eksempel velge om du vil merke at e-posten ikke kan videresendes til andre, skrives ut eller kopiere ut innholdet. Og etter litt iherdig testing kan jeg ikke klippe ut tekst, ta skjermbildet av e-posten eller sende den videre. Ønsker du å forsikre deg om at e-posten ikke videresendes utenfor organisasjonen, kan du velge dette alternativet konfidensielt. Her vil mottakeren ikke kunne sende ut e-post til andre utenfor organisasjonen din. Smart, ikke sant? Dersom du synes denne funksjonen var interessant, men mangler den i din Office 365, så ta kontakt med din Office 365-leverandør med å hjelpe deg å få den på plass i din organisasjon. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.